Elever i 5. og 8. klasse i Haugesund leser og regner dårligere enn landsgjennomsnittet. Det viser tall fra kvalitetsmeldingen for barnehage og skole. Vi liker jo ikke det. Det er det ingen som gjør. Hva tenker de er årsaken til dette? Nei, altså det... Alt kommer an på læreren og ledelsen ved skolen. Ledelsen ved skolen har et overordnet ansvar for at alle drar i samme retning og jobber mot de samme målene. Så når det kommer til alt, så koker det ned til at det er ledelsens ansvar å få lærerne til å jobbe i samme takt og jobbe med de samme tingene, sånn at dette skal bli enda bedre. Jeg tenker at det er rett og slett ikke godt nok, og at vi må inn med tiltak. Vi må inn og få resultatene opp. Det er fremtiden vår vi ser resultatene av nå, og vi må gå inn tidlig til å få inn med tidlig innsats og få etter- og videreutdanning til lærerne våre, sånn at vi får resultatene opp igjen. Bildet er imidlertid ikke helt svart. Noen skoler skårer godt. Nå vil Bråtveit at skolene skal lære av hverandre. Det er noen skoler som får dette gyslet godt til, og så er det noen skoler som sliter mer. Og nå vet vi at skolesjefen jobber på ledernivå med at de skal ta tak i dette og få bedre resultater. Og vi vet også det at noen av disse skolene det gjelder, de er allerede i gang med tiltak for oss å få dette her bedre enn det som er nå. Det som må være en satsing er jo det at en lærer hverandre, de beste skolene, og dette vet jeg skoleledelsen i Haugesund kommune jobber med, at de beste skolene de skal være lokomotiver og dra i gang gode ting for de som ikke gjør det så bra, og dermed så vil en løfte nivået til skolen. Lærernormen er allerede på plass. Nå forventes det at det følges opp, for det er læreren som er krumtappen. Altså det er lærerne kommer an på. Det er klart at vi får noen signaler nå på at noen skoler begynner å slå sammen klasser og fordi at de ikke har råd og til noe annet. Og da må vi politikere da se på hva er det som her skjer, for det kan vi i alle fall ikke ha noe. For lærertetthetsnormen, det er noe som alle skal følge, og det skal også Haugesund kommune følge. Det som bør skje nå er at vi må ha en enda større innsats, en tidlig innsats, der vi ser hver enkelt. Vi fanger de opp tidligere og hjelper de som begynner å falle utenfor. Samtidig som vi må nå Lærerløftet 2025 med etter- og videreutdanning i norsk, engelsk og matte. Og vi må tilby at folk kan få lov å ta etterutdanning som lærerspesialister, som er en ny type utdanning der du kan spesialisere deg inn områder som ikke nødvendigvis bare er fag, men som kan være hvordan du skal få folk med lese- og skrivevansker, eller hvordan du skal få de som går i 1. til 4. klasse, hvordan de skal bli enda bedre. Så her er det masse tiltak vi kan gjøre. Det handler om å satse på skolen, det handler om å satse på neste generasjon, og det er Høyre klar for å gjøre.